Kamera, hvor skal jeg se? Bare si ifra når vi er klare. God kveld, alle sammen. Jeg heter Sulo Tarako og ønsker på vegne av Tankesmien Agenda og Afghanistan-komiteen alle velkommen til dette arrangementet her på Kulturhuset i Oslo. Tema er Afghanistan. Formålet med møtet er både å ta et kritisk tilbakeblikk på Norges rolle i Afghanistan de siste 20 årene, men først og fremst å se fremover. Hvordan skal vi hjelpe det afghanske folket i den vanskelige situasjonen de befinner seg i nå? Takk til dere som har møtt opp. Vi sender også arrangementet live på Facebook. Vi er så heldige å ha fått et meget kompetent panel til å diskutere disse spørsmålene. Vi har oberst Brage Larsen fra Forsvaret, folkerettsekspert Cecilie Hellesveit og ansvarlig redaktør i faktisk.no, Kristoffer Eggeberg, som også er forfatter av boken Fredsnasjonen Norge. Men først skal Samina Ansari holde en kort innledning på vegne av Afghanistan-komiteen. Samina er jurist, har en diplomatigrad fra Paris og leder virksomheten Aviana, som støtter sosiale entreprenører i Midtøsten, Sentral-Asia og Afghanistan. Hun har i flere år jobbet med fredsarbeid og entreprenørskap i Afghanistan. Hun er også født der, så kjenner situasjonen meget godt. Samina, velkommen, og ordet er ditt. Gi henne en varm applaus. Tusen hjertelig takk, Silo. Og tusen takk til alle dere som er her på en kald vinteraften i november. Jeg skal være veldig, veldig kort. Jeg heter altså Samina, og jeg er født i Afghanistan. Familien min måtte flykte landet på 90-tallet. På grunn av den første Taliban-krigen. Det ble rett og slett umulig å være i Afghanistan da. Taliban fjernet jo hele landet, og kvinner fikk så lov vidt til å gjøre noen ting. Så jeg har jo vokst opp med Afghanistan-historien på avstand gjennom Norges militære intervensjon gjennom NATO. Og i 2015 så var jeg veldig nysgjerrig på å lære mer om dette landet som jeg var født i, som hele verden snakket om, kun på en negativ og militær måte. Så jeg reiste tilbake til Kabul og ble veldig, veldig positivt overrasket. Så i min innledning skal jeg først snakke litt om situasjonen i dag, og så skal jeg også si innledningsvis den Afghanistan jeg så de siste 6 årene, og den progresjonen som er i landet, som jeg mener er veldig viktig å understreke når vi skal snakke om Norges rolle fremover. Så til å begynne med så skal jeg snakke om litt mørke ting, og det er veldig viktig, rett og slett. Fordi ifølge FN så har det nå kommet fram at 23 millioner mennesker er i desperat behov for mat. Og det er over halve den afghanske befolkningen. Videre så viser også tall at økonomien på 20 milliarder dollar kan krympe med 4 milliarder dollar eller mer fremover. Og siste punkt, 97% av befolkningen på nesten 40 millioner står i fare for å synke i fattigdom. Det vil selvfølgelig si at flere og flere afghanere vil ønske å komme seg ut av landet. Hovedsakelig så har jo en del forlatt landet allerede. Den største belastningen ligger nå på nabolandene Pakistan og Iran, men vi har jo også fått afghanere i Europa, også her i Norge. Den Afghanistan jeg så mellom 2015 og 2021 var også en Afghanistan full av håp. Jeg møtte en ung afghansk generasjon, fordi 70% av landets befolkning er under 30 år, som drømte om fred, som drømte om noe som de aldri har opplevd hele sitt liv. Og det er noe som ingenting i verden kan erstatte.
Det var enormt progresjon på veldig mange områder, og det veldig viktig å også huske på, fordi 20 år i Afghanistan var ikke bare en operasjon som feilet 100%. Blant annet så var det et aktivt sivilsamfunn der. Under Taliban-regimen på 90-tallet så var det ikke noe sivilsamfunn. Og jeg selv var med på et arrangement i Kabul i mars, hvor vi samlet i 2020, hvor vi samlet 1350 medlemmer fra sivilsamfunnet i Afghanistan, alle 34 provinser, så ikke bare hovedprovinsene, som kom sammen og fortalte det internasjonale samfunnet på det tidspunktet hva de ønsket fra blant annet fredsprosessen. Da var det menn og kvinner, journalister, unge fra flere etniske grupper. Som sikkert mange her vet, så er Afghanistan veldig mangfoldig. Det er 14 ulike etnisiteter og flere språk. Men denne gruppen hadde da kommet sammen fordi de ville vise verdenssamfunnet at de ønsket å samarbeide. Dessverre så ble det ikke hørt. Den fredsavtalen som da var mellom hovedsakelig USA og Taliban var det som ble avgjørende for hele landet. Og i den avtalen så var det ingen kondisjoner. Det var kun USA som ønsket at Taliban ikke skulle ha en relasjon til andre militærgrupper, og til gjengjeld så skulle de trekke ut alle de internasjonale soldatene. Og det har skjedd. Så nå så sitter vi i en situasjon hvor den afghanske befolkningen, altså sivilsamfunnet, er mellom barken og veien, fordi det er de som må nå stå fram og si at de ønsker hjelp til tross for den store katastrofen som ble ledet av et internasjonalt samfunn med USA på fronten. Videre så var det også utdanningssystemer i landet som hadde blitt styrket noensinne i den afghanske historien. 65% av unge afghanere mellom 15 og 26 år kan i dag lese og skrive. Og så er det kvinners rolle som vi i Norge veldig opptatt av. Afghanske kvinner er ikke bare stakkarslige aktører som vi kjenner som kvinner i blå burka. De jobbet aktivt med å bygge opp landet sitt, og flere kvinner tok utdannelse og også jobbet i lederstillinger. Jeg ledet blant annet et senter som trente 700 kvinner i entreprenørskap, hvorav 25% av de satte opp en sosial entreprise til slutt. Så de ønsket å delta ikke bare i det offentlige rom, men også den formelle økonomien. I tillegg så er det journalister, fri presse. Det var sentralt de siste 20 årene. Afghanerne kunne kritisere sine egne ledere på Twitter, og det er helt utrolig. Og det må vi sørge for at vi ikke taper i dag. Fordi mer enn noensinne så er vi opptatt av å vite hva som skjer i Afghanistan. Og da trenger vi informasjon fra disse journalistene. I dag så er det ca. 1300 afghanske journalister på bakken, hvorav 220 av de er kvinner. Avslutningsvis vil jeg også nevne afghanerne i diasporan. Jeg nevnte innledningsvis at den største belastningen i forhold til migrasjon fra Afghanistan etter katastrofen 15. august, det er jo nabolandene til Afghanistan som har tatt på seg den byrden, hvis jeg kan kalle det det. De fleste afghanere er i Iran og Pakistan, men noen av de har også fått mulighet til å komme til Europa. Norge har blant annet tatt inn en del kvinneaktivister, menneskerettighetsforkjempere, og også afghanere som støttet forsvaret i Afghanistan. Så spørsmålet mitt er, hvordan kommer vi til å integrere denne gruppen? Ikke bare inn mot vårt eget samfunn, men også i forhold til at de er jo ressurser for å kunne viderebygge på verdier i Afghanistan. Så min spørsmål til panelet er hovedsakelig, hvordan bevarer vi noen av disse verdiene? Fordi det er verdier som vi har jobbet hardt mot å få til, så fundamentet er der. Det er en helt ny regjering, og det er en regjering som jeg personlig absolutt ikke stoler på, og som jeg personlig kun har dårlige minner fra 90-tallet. Jeg håper jo selvfølgelig på at Taliban i dag ikke er de samme Taliban som på 90-tallet. Men vi har 40 millioner mennesker som i første omgang trenger støtte for å ikke havne i en sultesituasjon og ikke havne i enormt fattigdom. Men det er ikke nok. Vi må også tenke på hva vi fra Norge kan gjøre for å bevare infrastrukturen i samfunnet,
mot de verdiene som afghanerne selv har bidratt mot de siste 20 årene. Tusen takk for meg. Tusen takk, Samina, for en veldig god innledning. Godt å høre at mye oppnådd, og veldig bra at du kommer også med en tydelig utfordring til resten av panelet, som jeg ønsker velkommen hit. Vi må også fjerne dette bordet. Vi skal dele diskusjonen i tre deler. Først skal vi se litt tilbake på hva som gikk galt og hva som oppnådd. Deretter skal vi snakke litt om situasjonen nå og hvordan vi skal forholde oss til den situasjonen. Og viktigst av alt, veien videre. Hvilket ansvar har Norge for å hjelpe Afghanistan i tiden fremover? Jeg begynner med deg, Brage Larsen. Du har tjenestegjort i Afghanistan i en periode. Når var det forresten? Jeg har vært der 6 ganger, mellom 2005 og 2013. Ja. Det har vært veldig mye forvirring rundt mandatet til de norske styrkene. Kan du begynne med å si noe om hvorfor var vi der egentlig, og hvordan forsto de norske styrkene mandatet sitt? Ja. Det var jo terrorangrepene i USA 11. september som utløste en NATO artikkel 5. Et angrep på en et angrep på alle. Og når USA da ba om støtte, så var Norge villig til å bidra. Og innledningsvis så reiste man jo ned og støtta den amerikanskledda Operation Enduring Freedom, som hadde som målsetning å fjerne trusselen fra Al-Qaida og internasjonal terrorisme fra Afghanistan. Etter det så gikk man inn i den NATO-ledede ISAF-operasjonen og fortsatte etter 2014 da inn i Resolute Support Mission. Og ble med uttrekninga når man beslutta å trekke ut i 2021. Så til å starte med så var mandatet ganske klart, men så ble det litt mindre klart etter hvert. Ja, Norge har først og fremst vist seg som en god alliert. Og alliansedimensjonen har vært viktig hele veien, både overfor en av våre viktigste strategiske samarbeidspartnere og ikke minst for å kalle det, bidra til å styrke NATOs relevans. Det har vært en kamp mot internasjonal terrorisme og for et bedre Afghanistan. Ser at Cecilie ønsker å kommentere dette. Nei, med en gang. Jeg kan jo legge til noen ting rundt dette med oppgaven. Fordi da amerikanerne gikk inn i 2001 og Norge ble med, så var ikke det en NATO-operasjon. Norge var med militært i USA og i Middelhavet i NATO-operasjoner under artikkel 5. Det integrert NATO-operasjon. Det det vi egentlig mest opptatt av å øve på og være med på. Den operasjonen som ble gangsatt i Afghanistan valgte amerikanerne å ikke ta under NATO. De sa her skal vi ha kontroll, dere med å hjelpe. Vi bestemmer alt. For det ikke situasjonen i en NATO-operasjon, da det en helt annen form for deltagelse som mer fordelt. Så det betyr at amerikanerne fra dag 1 var sjefer i Afghanistan, i OEF. Og amerikanerne de utvidet jo OEF til å gjelde Pakistan, Somalia, Jemen og mange andre land. Mens de fleste av landene som bidro i Afghanistan, som Norge, var bare i Afghanistan. Og det gjorde at etter hvert så fikk amerikanerne litt sånn, de hadde OEF som en egen operasjon som de kjørte etter amerikanske formål, og den ble etter hvert ganske stor, fordi at amerikanerne valgte jo ikke bare å ta Al-Qaida, men også å ta vekk Taliban, som egentlig var en regimeendring, som man egentlig ikke konfererte så mye med de andre om, det bestemte amerikanerne. Og så var det en del uro blant de andre landene med at dette var jo en amerikansk administrasjon som våren 2001 hadde proklamert «We don't do state building». Mm-hmm. Så når de gikk inn og fjernet det som da var de facto-regimet, hvem skulle rydde opp da? Da kom FN inn først i Kabul, og så ble denne ISAF-styrken opprettet som en sikkerhetsstyrke under FN med FN-mandat. Ja. Og det var det som ble det Norge først og fremst deltok i etter hvert. Men det betyr at amerikanerne hadde et selvforsvarsmandat under FN-pakten,
OEF, og så hadde de et kapittel 7 mandat under FN-pakten. Og når du fikk en afghansk regjering, så fikk du også en invitasjon som gjorde at alle de tre tenkelige mandatene i folkeretten for å drive operasjoner, de var der. Og hvert av de mandatene, de har jo spesifikke formål og spesifikke begrensninger. Mens her hadde du var full av mandat, og sammen, hvis du legger de opp på hverandre, så har du ikke noen begrensninger. Og for amerikanerne så betydde jo dette etter hvert at det var de samme som satt i de militære posisjonene, så før lunsj møttes du, for da skulle du bygge opp den afghanske staten, og skulle samarbeide med gruppe X i Helmand. Men etter lunsj så møttes du i et møte for OEF, og da skulle du bekjempe de samme. Så det er noe med oppsettet i Afghanistan, som var veldig lite gunstig for en enhetlig politikk og mandat. Altså det var rett og slett, for å være helt ærlig, litt for vide rammer. Og litt for uklare formål i andre enden. Men så kan man si at når man fjerner et regime, så følger det et automatisk ansvar å sette noe annet i stedet. Ikke sant? Til deg, Kristoffer Ekeberg, du har fulgt Norges militære intervensjoner både fra innsiden og utsiden. Du var FN-soldat i Libanon og NATO-offiser i Bosnia og Kosovo. Jeg rømte jo fra Kosovo og kom til Norge, mens du gikk reist til den andre veien, så jeg må innrømme at du er tøffere enn meg. Og så har du fulgt med som journalist etterpå og skrevet en ganske tjukk bok om Norge som fredsnasjon. Og du skriver at Norge var totalt uforberedt på Kosovo-krigen. Det var veldig vanskelig å skrape en styrke som skulle reise ned dit. Men vi ble mye proffere i Afghanistan. Men forskjellen er at vi gjorde kanskje ting mye mer helhjertet i Kosovo, mens det ble etter hvert kanskje litt mer halvhjertet i Afghanistan. Ja, det har vært en veldig utvikling, både i norsk, men hva skal vi si, internasjonal tankegang rundt dette å bruke militærstyrke i. De som husker så langt tilbake som til Libanon og før det, husker jo hvordan det først og fremst var FN-soldater Norge sendte soldater til, da, til FN-styrke i. Enten det var Libanon, eller før det Gaza, du hadde i Bosnia også i mange år. Hvor den delen av norsk innsats, fredsinnsats, var veldig liksom frakoblet alt annet. Det var hverken en politisk tanke bak, eller egentlig militær tanke. Ingen på Forsvarets overkommando på Huseby den gangen den var der oppe brøy seg om disse soldatene. De var styrt fra et bitte lite trehus, et kontor oppe på Haugeseter utenfor Oslo, som var sommerstengt. Så det var faktisk et tilfelle hvor en soldat i Libanon ble skadd, og man lette etter de pårørende, men kunne ikke finne papirarkivet, fordi kontoret var stengt, så man måtte bruke øks for å komme inn, for det var sommerstengt, ikke sant? Så avkoblet var dette, fordi vi var forpliktet til å stille til FN. Og så skjedde det en oppvåkning, som du sier, i Kosovo, hvor Kosovo-krigen kom, egentlig ikke så veldig uanmeldt, for det var vel egentlig ingen som trodde at Slobodan og Milosevic ville gi seg. Men på Norge så kom det veldig uforberedt, hvor man da i nesten 10 år hadde jobbet med å bygge opp en bedre, og sånn, rett og slett bli mer profesjonelle militært, men det hadde bare skjedd på papir, men ikke i virkeligheten. Så det viste seg, når Kosovo kom, så hadde man ingen telemarksbataljon, som man trodde man hadde bygd opp i 10 år. Man hadde en telemarkskompani, og det var i Bosnia. Man hadde ikke jagerfly som kunne fly. Man trodde man hadde verdens beste jagerfly, så viste det at vi hadde NATOs dårligste jagerfly. De kunne ikke engang fly om natten. Og man hadde fartøyer, men ingen kontrakter som tilsa at man kunne sende norske marinefartøy i krig. Rett og slett da kunne mannskapet nekte, noe som var upraktisk. Ergo så kunne vi ikke stille noen ting til NATO i Kosovo da den krigen var i realitet, bortsett ifra spesialsoldatene. Og det var en oppvåkning. Så dermed så skjedde det et kjempeløft i Forsvaret og i den politiske tenkningen av hvordan man skulle kunne bruke Forsvaret som et utenrikspolitisk verktøy, som du var inne på, en nyttig alliert.
det viser at oj för att vi ska kunna få hjälp här hemma så är vi nödt att kunna bidra där ute. Det är inte längre så att NATO kommer löpande till oss hvis Ryssland rasslar med sabeln. Då måste vi också kunna yta. Och det var den uppvakningen hvor vi fick bevist vad vi var gode för då Afghanistan-krigen var en realitet. Da hadde man hatt en periode med en veldig opprustning. Man hadde gått fra å ha de dårligste jagerflyene til å ha de beste jagerflyene, som var blant de aller første som ble sendt til Afghanistan. Man hadde de beste spesialstyrkene, som var de aller første som ble sendt til Afghanistan. Man hadde minerydde, og man hadde Telemarksbataljon, som man faktisk kunne mønstre på bare noen dagers varsel, sånn at 1. januar 2002, altså bare noen dager etter at Afghanistan-operasjonen var startet fra amerikansk side, så kunne Norge stille de første soldatene i denne Enduring Freedom. Og det var en voldsom prestisje innad i alliansen. Og en ganske stor bragd også, skal man si, fordi man har gode soldater i Norge, og man hadde jobbet veldig godt. Og man løste det oppdraget man ble satt til. Men så har man jo i det store bildet i dag et spørsmål, altså er det egentlig, altså, man ser på deg, du sitter i uniform, men var i Afghanistan først og fremst en militær operasjon? Eller var det en sivil operasjon som sier de hadde FN-mandat? ISAF var det International Security Assistant Force, altså man skulle assistere med sikkerheten. Man skulle ikke bygge opp Afghanistan. Det var jo ikke soldatenes jobb, det var ikke Brages jobb. Det var jo FNs jobb, det var jo det FN-mandatet. De skulle gjøre det sikkert og trygt til at resten av samfunnet kunne bygges opp. Og da kommer vi sikkert til det du skal snakke om nå. Hva gikk galt i Afghanistan? Ja, det tenkte jeg å spørre Brage. En Taliban-leder skal ha sagt at dere i Vesten har klokker, men vi har tiden. Så de visste at tiden jobbet for dem, for en dag så vil vestlige styrker trekke seg ut, og da står de klare for å overta. Og det er nettopp det som skjedde. Så hva tenker du? Hvor har det sviktet mest? Er det det militære oppdraget? Eller er det mer den sivile og diplomatiske delen? Jeg tror alle som jobber i forsvaret og som er offisere har et veldig tydelig bilde på at militærmakt alene sjelden kan skape fred. Vi kan dessverre noen ganger være et nødvendig middel på veien mot en fremforhandlet politisk løsning på en konflikt. Og så kan vi gjøre det vi er best på, og sørge for stabilitet og sikkerhet, mens kalle det resten av en stats virkemidler og det sivile samfunnet må til for å kalle det skape en varig fred. Og man misset vel kanskje et mulighetsvindu i 2003 for å få på plass en fremforhandlet politisk løsning på konflikten, når Taliban var svake. Når man tok opp forhandlingene med Taliban og endte med en fredsavtale i 2020, så var jo de sterkere militært enn de noen gang hadde vært. Ja, for 2003 ble et slags veiskille. Man egentlig gjorde den militære jobben allerede da. Og man kunne egentlig også trekke seg helt ut. Men så kom krigen i Irak som tok all oppmerksomheten også. Så Afghanistan var ikke topprioritert, Cecilie. Kan jeg bare få kommentere litt i forlengelsen av dette? Fordi det er jo helt riktig at det var på en måte FN da, som skulle bygge denne staten. Men FN er jo ikke satt opp for å bygge stater. Ikke sant? Så det FN ble avhengig av var jo særlig NGO-er. Og kontraktører, altså ikke statlige aktører, gjerne fra vestlige land, gjerne de samme landene som deltok militært. Og hva de hadde som oppgave handlet jo om hva man fortalte hjemmepublikummet at oppgaven i Afghanistan var. Og jeg husker jeg gjorde en sånn undersøkelse, jeg tror det var 2005, hvor jeg gikk gjennom alle de landene som deltok i ISAF og så, ja, hva er det dere har selgt inn til hjemmepublikummet at dere skal drive med, og der var det jo omtrent like mange ulike formål som det var land. Sant? Og det gjør at det var det man gjerne innrettet pengene mot, og det gjorde for det første at denne statsbyggingen ble en sånn NGO-drevet sak som da sprikte litt i alle retninger, og så gjorde det også det litt sånn krevende at noen av NGO-ene ble knyttet liksom til den afghanske statsmakten. Og da er det jo ikke lenger en uavhengig NGO, en humanitær aktør, men du blir veldig fort knyttet opp til det politiske prosjektet, som etter hvert da har halvparten, eller i hvert fall en del av samfunnet,
mot dig I det som etter hvert ble en, en vedvarende borgerkrig. Så det, det skjedde en del ting strukturelt der som var veldig uheldige for utsiktene til å lykkes med prosjektet. Og så vil jeg bare også nevne at det man gjorde på Balkan på 90-tallet, forholdsmessigheten I forhold til investeringer økonomisk og militært var jo, jeg tror det var I forholdstallet 1-15 på det beste, vanligvis 1-25. Altså der man satte 25 soldater inn på Balkan, hadde man en I Afghanistan. Ikke sant? Det var veldig under det var alt for lite ressurser I forhold til oppgavens størrelse. Ja, og apropos det du sier med FN og bygging av stat, så drev jo FN egentlig med statsbygging I Kosovo, I min egen hjemby der I Peja, når jeg dro dit, så var det en FN-indisk ordfører som styrte byen. Så de var veldig ambisiøse og hadde masse ressurser. Ja, det var jo første gang, egentlig, at det skjedde. Ikke sant? Ja. Men jeg tenker, det veldig godt det du kom inn på, liksom, hva FN? Og det går liksom på hva NATO også. Og det sier litt om den dreiningen som jeg sa også. Man har dreid veldig I Norge, ikke bare I Norge, men I hele, kan du si, den vestlige verden, så har man gått fra å levere kompetente soldater til FN, til å overlate den soldat eller den fredsbevarende biten som FN har igjen til tredje verden land, altså til utviklingsland stort sett. Mens fordi utifra at FN ikke I stand til å drive, som du sier, hverken statsbygging eller kompliserte militære operasjoner. Men da jo tanken, hvem FN? FN jo oss. FN summen av hva medlemslandene ønsker å legge inn I FN. Og da du inne på akkurat det poenget. Ikke sant? Hva var det medlemslandene, altså vi, Norge og våre allierte, la inn I de ressursene og det, hva skal si, den overordnede koordineringen som FN skulle bruke til å assistere gjenoppbyggingen, eller oppbyggingen, kan du si, av Afghanistan. Det spørsmålet henger litt I luften, hvor det ble, som du også inne på, veldig opp til Norge. Norge hadde en forholdsvis sånn sivil god policy på at man skulle stille like mye ressurser til det sivile gjenoppbygging som til den militære, sånn omtrentlig. Så brukte man 1 milliard på soldater, så brukte man 1 milliard på gjenoppbygging. Og etter hvert så bestemte Norge seg for at de pengene skulle gå gjennom FN, og ikke til å gjøre som veldig mange andre land gjorde, til å styrke sine områder I Afghanistan, som var helt vanlig. Det hadde vært helt naturlig for Norge å bygge flott sykehus I Meymaneh, kjempesykehus, ubrukelig sykehus kanskje, men det ville være for å tone norsk flagg. Typisk sånn, åpne pikeskoler. Det var en sport I det fra 2002 til 2005 I hvert fall, så skulle alle land åpne sine pikeskoler rundt om på. Så du hadde etter hvert så mange skoler, men du hadde jo ingen lærere til å fylle dem eller elever til å gå der, for du hadde ikke sikkerhet, men du hadde masse nybygde skoler. Og på den måten så hadde man sånne ad hoc-prosjekter hvor svenskene skulle tone svensk flagg og danskene dansk flagg og nordmenn norsk flagg. Og alt for lite gikk koordinert gjennom FN-leddet til å gjenoppbygge. Og igjen, nettopp derfor så fikk du den korrupsjonen som Cecilie inne på, hvor veldig mange av disse prosjektene ble gjerne knyttet til nasjonale NGO-er, norske flyktningehjelpen eller USAID eller andre aktører som jobbet med sine lands bevilgere og hadde sine prosjekter med sine lokale kontraktører I sine områder. Jeg har sett en serie som heter Norway at War på YouTube, som består av 6 episoder, hvor man ser norske soldater prøve å hjelpe det afghanske folket lokalt. Mye frustrasjon fordi man ikke klarte å hjelpe de fattige personene I sør. Og det var fordi det ikke var trygt nok, og det ble ikke prioritert nok. Så hadde vi en diskusjon om hva skulle militæret gjøre versus hva de humanitære, og så det oppstod en diskusjon, en prinsipiell diskusjon der. Kan du si noe om det? Og så, man har oppnådd en del ting, og man har gjort mye altså fra forsvarets side I starten, men så ble det vanskelig å hjelpe personene. Da, og det, jeg tror altså, det over 9200 norske soldater som har tjenestegjort I Afghanistan I de 20 årene man har vært der. Og jeg tror alle de som har vært der kan være stolt over den jobben de har gjort. For de norske soldater har løst oppdraget sitt, som vi har fått av norske politiske myndigheter, på en veldig god måte.
Og det var en politisk beslutning å ikke sende norske soldater til sør, ikke en, ikke en militær beslutning. Og da valgte man jo i 2006 å utover og egentlig fokusere på ISAF og på Kabul med omkringliggende provinser, og etter hvert på å kalle det... Så ble det ble et klarere skille, ikke sant, mellom ja. De humanitære oppgavene og de militære. Cecilie, ønsker du å kommentere det? Ja, jeg helt enig. Jeg tenker at de militære har gjort en formidabel innsats i Afghanistan, og det har også de norske humanitære organisasjonene gjort. Altså, de har gjort virkelig arbeid i verdensklasse, og vi har bygget masse norsk kompetanse som vi har tatt med oss hjem eller til andre konfliktområder. Så det, altså, Norge har fått masse igjen for sin innsats i Afghanistan. Men det ikke det vi spør om her, ikke sant? Spørsmålet hva har Afghanistan fått igjen? Og hvis jeg, det en ting som jeg skal kritisere norske myndigheter for, så det politisk ledelses unnvikenhet og unnfallenhet i forhold til å være ærlig med hva det dreide seg om. Og det synes jeg egentlig en liten skamplett på norsk. Og det noe som går ut til hele det politiske spektret, for her var det ingen partier som egentlig utmerket seg med spesielt mye større stamina enn andre. Det var at de var ikke villige til å akseptere og stå opp i Norge og si det vi realiteten gjør her er å sende soldater ut. Det en borgerkrig egentlig, looming. Nå det blitt en væpnet konflikt. Vi en deltagende aktør, eller vi har i hvert fall... Altså, det tok veldig lang tid før de var villige til det, og en del av de... kan vi si feilprioriteringene som jeg mener om norske myndigheter gjorde ganske tidlig, hadde sammenheng med den manglende viljen til å ta det politiske ansvaret her hjemme, tror jeg. Og det, etter hvert så justerte det seg, så etter hvert så landet de for så vidt på beina. Og det de gjorde etter hvert, synes jeg det står veldig stor respekt av. Men jeg vil bare si en ting. Når vi kom til 2014, og ISAF ble avsluttet, og vi gikk over i den siste delen da, som har vært en del, kanskje en operasjon hvor Norge har hatt litt større makt til å på en måte vise, eller til å være med på å forme hva bidraget vårt var, så valgte jo Norge å ta videre den relativt kloke innsikten som vi da hadde opparbeidet oss, som vi hadde en litt annen innretning på vårt militære samarbeid med afghanerne enn mange andre land. Og igjen tilbake til det som Egeberg sier, det har vært, jeg tenker at vi skal være stolte av vår evne til å lære, som vi har vist i Afghanistan, og tilpasse oss og se på de reelle utfordringene og hvordan løser vi disse aller best. Problemet vårt at når vi da må ut av Afghanistan, det ikke en beslutning Norge har fattet. Norge trodde tydeligvis ganske lenge at dette ikke kom til å skje. Det litt, synes jeg er litt rart at man ikke innså dette tidligere. Men man ønsket i lengste laget å ikke svikte sine folk, ikke sant? Sine samarbeidspartnere, og ikke minst for de militære. Ja. Ikke sant? Og da jo spørsmålet, det et problem når du innretter deg på en måte som gjør at det øyeblikket noen over deg bestemmer seg for å trekke seg ut, så må du rett og slett, da må du pakke sammen sakene dine og dra. Og igjen, hva slags særlig ansvar har vi overfor de afghanerne som vi da har samarbeidet med? Og ikke minst også, og det vil jeg også si, hva slags ansvar har vi for de militære som politiske myndigheter har sagt? Ja, det greit at dere bor sammen og trener sammen med afghanske militære, dere kommer tett på, det blir en mye mer effektiv måte å bygge opp en militær kapasitet på, men du kan ikke forvente at soldater der skal bare snu ryggen til sine kamerater og bare stikke av gårde og la det i stikken. Det kan du rett og slett ikke forvente av en soldat, så du har noen ansvar som du må ta som politiker når du velger å innrette deg på den måten som Norge har gjort i Afghanistan, som var helt riktig, men det følger noe ekstra ansvar med det. Jeg tenkte å spørre Brage om det, om evakueringen og tilbaketrekningen som gikk ganske kaotisk for seg. Ja, hvordan har dere opplevd det? For det kom litt, hvordan skal jeg si, altså, ikke overraskende, det var annonsert, men det var ikke så bra gjennomført, for å si det sånn, og det er ikke Norges skyld akkurat. Og hvilke ansvar dere følte for de afghanske kollegene? Nei, altså, på mange måter når et militært oppdrag avsluttes, så avsluttes det jo. Da venter man på nye oppgaver. Men det er jo klart at kanskje spesielt norske spesialsoldater da, som har stått i Kabul i 14 år og bidratt til å bygge opp en afghansk spesialpolitienhet som hadde mye av ansvaret for sikkerheten i Kabul og for å kalle det slå tilbake terrorangrep når de skjedde. Det er jo ikke
det jo ikke hyggelig å kalle det overlate dem til seg selv. Og i hvert fall ikke når Taliban overtok makten så raskt som de gjorde. Og der tenker jeg vel at at det kunne skje, det var vel relativt tydelig sagt ifra, men at det skulle gå så fort, det tror jeg alle ble veldig overrasket over. Når vi klarte å evakuere en del, 1000 totalt. Ja, altså, når det som skjedde, så gjorde Norge som veldig mange andre land. Man besluttet å evakuere egne borgere og personell med særskilt behov for beskyttelse. Og i en kaotisk situasjon så har da Norge og norske myndigheter med UD i spissen klart å evakuere over 1100 mennesker ut fra Kabul flyplass, og ca. 500 av dem med tilknytning til forsvaret. Så det er jo da personell som vi har jobbet sammen med. Veldig bra. Jeg tenkte egentlig å spørre hva vi har oppnådd, men Samina var veldig klar og tydelig der. Man har oppnådd mye når det gjelder utdanning, når det gjelder kvinner, sivilsamfunnet, media ble nevnt, så man har lagt et grunnlag. Så det var ikke forgjeves. Jeg synes det er utrolig viktig å få med seg akkurat det som Samina sa der, fordi man snakker så ofte så kategorisk, også mine kolleger i mediene, ikke sant? Åh, en fiasko, var alt forgjeves? Selvfølgelig var det ikke forgjeves. Og jeg tror ikke den eneste av de soldatene som var der, inkludert Brage, kan med hånda på hjertet si at den innsatsen var forgjeves, fordi man har forandret fremtiden for mange mennesker. Man har skapt håp, og så er jo selvfølgelig håp og drømmer litt knust akkurat nå. Men det er klart at en hel generasjon, tenk deg 20 år, en hel generasjon har hatt en helt annen mulighet for et helt annet og langt mer positivt livsløp. Da. Ikke alle, men mange. Som aldri ville funnet sted hvis på en måte ting hadde forblitt sånn som det var i 1999. Det er det ene, så tenker jeg, i den forlengelsen, som du sier, så den avstanden, det var jo utgangspunktet for at jeg skrev boka Fredsnasjon Norge, var jo den avstanden jeg opplevde når jeg selv kom hjem. Altså min siste vakt var jo i september, oktober 2001, og så 11. september skjedde på min vakt. Da jeg var i Kosovo, og kom hjem i oktober og begynte i Dagbladet, altså la geværet og forsvarskarrieren på hylla for godt, og begynte som journalist i Dagbladet og jobbet da med krigen mot terror like etterpå, og opplevde da den ekstreme avstanden er mellom hva skal du si, soldaten av Brage i felt i Kabul og Stortinget. Og et sted imellom så har du den norske befolkningen. Og media kanskje også et sted der? Jo, og mediene også. Og det henger så sammen med mye av at nå er det nesten ingen som... Nå er det heldigvis flere igjen da, som avtjener førstegangstjenesten, men det har vært en lang periode hvor veldig få egentlig får et forhold til forsvaret. Hvor du snart ikke er en politiker på Stortinget som selv enten har tjenestegjort i utlandet eller vært i forsvaret i det hele tatt. Den panikken som oppstod hver gang en norsk soldat var i fare i Afghanistan, for eksempel, hvor man skulle sminke på det. Man hadde, etter Mohammed-tegningene i 2006, så hadde man et angrep på den norske leiren i Meymaneh, som var helt vanvittig. Altså, det er egentlig et sant under at ikke det gikk liv tapt. Det var flere tusen afghanere som gikk til angrep mot en leir som var dårlig passet på. Man trodde ikke at man tok ikke situasjonen på alvor, og soldatene kjempet for livet i et døgn og overlevde mot alle odds. Men ved å overleve så måtte de faktisk skyte tilbake igjen. De måtte forsvare seg. Og mens de kjempet virkelig for livet, mens de gjorde det, mens situasjonen var der, så satt de på Stortinget og i regjeringen og snakket med mediene om at nei, de hadde kanskje skutt med gummikuler. Og vi i mediene tok det fordi nei, de hadde ikke skutt med skart, de hadde skutt med gummikuler. Og så sitter jeg som en relativt erfaren soldat og vet at gummikuler, jeg har aldri sett en norsk soldat utstyrt med gummikuler. Hvor kommer de gummikulene? Det er jo ikke et våpen de har i Afghanistan som kan skyte gummikuler. Hvor kommer dette fra? Men det blir kål på trykk. Du har forsvarssjefen, en general med 4 stjerner som sier dette her. For å åpne kamera, for å sminke på sannheten. Og så sitter jeg der sammen med den norske befolkningen et sted imellom og tenker, tror vi virkelig at ikke den norske befolkningen, altså folk flest, det som er i salen her, aksepterer at når vi sender soldater til Afghanistan, så kan det faktisk handle om liv og død.
det den avstanden som har fått lov til å eksistere alt for lenge, at man ikke aksepterer realitetene på bakken, ikke skjønner hva man driver på med, og prøver å lage et glansbilde på den andre siden for å selge saken best mulig. Og det litt det med Afghanistan og med andre operasjoner, Libya som vi diskuterer også. Jeg tror de mest overraskede over hva som har skjedd i Libya jo jagerflyverne selv, altså de som faktisk fløy over Libya og utførte de operasjonene på Norge. Så du tenker at vi må være ærligere når vi snakker? Vi må være ærlige, og vi må skjønne at folk aksepterer den ærligheten langt bedre enn at vi sminker sannheten når vi ute i krig og konflikt i verden over. Og nå har jeg tenkt å være dønn ærlig. Bra. Og nå skal jeg videre, for nå skal jeg til det som skjer i dag. Ja, nettopp. Hva det vi holder på med nå, folkens? Vi har brukt ganske mange milliarder på å bygge opp, eller forsøke å bygge opp et afghansk statsapparat. Taliban har blitt en helt annen bevegelse enn de var da de tok over makten i Afghanistan i 1996-98. Afghanistan et helt annet land. Den afghanske unge befolkningen en helt annen befolkning. Og de har utsikter til å drifte samfunnet sitt på en annen måte. Så har amerikanerne bestemt seg for at de skal prioritere annerledes. Så de har bestemt seg for å trekke seg tilbake. Og de har fremforhandlet en avtale med Taliban. Alle har visst at dette skjedde i løpet av et års tid. Det har vært annonsert. Det en tilbaketrekning som har vært annonsert. Og amerikanerne har i liten grad samarbeidet tett med de regionale stormaktene for å sørge for et tomrom. Det har man ikke gjort i tilstrekkelig grad. Alt lå til rette for at Taliban kom til å ta dette raskt. Det sånn det skjer. Det var det som skjedde i 1998 da Taliban tok hele Afghanistan. Det har skjedd i Afghanistan før. Det var det som skjedde da IS tok over veldig store deler av Anbar. Først i 2013 og deretter videre i 2014 i løpet av 2 uker. Det var det som skjedde da Houthiene tok halve Jemen i løpet av 10 dager. Altså, dette her burde ikke komme som en overraskelse på noen. Det avtaler som inngått allerede for lenge siden. Du kommer opp, de legger ned våpnene. Avtalene der. Sant? Maktfordelingen i det nye, det der. Og så skal jeg si en ting. Hva skjer vi? Hva gjør vi nå? Jo, fordi at dette her en kapitulasjon. Det en kapitulasjon hvor vi trekker oss ut, ikke fordi vi har blitt bekjempet, men fordi det ikke viktig nok for oss lenger. Sant? Da trekker vi våre styrker tilbake igjen. Historisk, frem til omtrent for 100 år siden, så var det da en teknikk som het brent jordstaktikk. Da brenner du det du forlater. Og det 2 grunner til det. Det ene hevn overfor de som ikke har støttet deg tilstrekkelig til at du vant. Og det andre du skal sørge for at de som vant ikke klarer å drifte dette samfunnet. De skal ikke ha mat å gi til sine nye undersåtter. Ok, dette det som brent jordstaktikk. Det en krigsforbrytelse. Men hva det vi holder på med nå? Vi har tatt med oss den staten som vi har bygget opp. I den grad vi har tatt med oss, vi har tatt med masse kompetanse. Og så har vi sagt, og penger, det skal de ikke få. Diplomatiske relasjoner som gjør at dere kan drifte dette samfunnet, det skal dere ikke få. Fordi vi har nemlig tenkt å insistere på at de tingene vi hadde bestemt at skulle skje med Afghanistan, de skal skje der selv om vi har kapitulert. Ja. Det det som greia. Dette våre krav til dere som har vunnet, og hvis ikke, så det brent jordstaktikk. Altså, dette ærlighet. Det dette vi holder på å gjøre nå. Hva grunnen til at du har en sultkatastrofe i Jemen? Det ikke på grunn av bombingen. Det på grunn av økonomiske sanksjoner. Dette også grunnen til at vi har den situasjonen vi har i Syria i dag. Dette den nye måten å presse sivilbefolkningen. Altså, det derfor vi stiller hele, spørsmålet. Hele hva slags ansvar har Norge nå? Fordi hvis vi ser litt historisk i Afghanistan, når Sovjet trakk seg tilbake, på samme måte så forlot de Afghanistan og de glemte det afghanske folket. Og hva skjedde da? Det ble etter hvert borgerkrig. Ikke sant? Har vi altså Taliban som har tatt over. Når de tok kontroll over sentralbanken, så var det 160 millioner dollar der. Men det bare en bitteliten del av det Afghanistan har på bok, som fryst ut. Og det eneste de kan tilby folket lov og orden og kanskje ikke det engang. Hvordan skal Afghanistan klare seg nå uten økonomi og en veldig, veldig vanskelig humanitær situasjon? Ja, det blir veldig komplisert også å hjelpe Afghanistan, eller
regime, i hvert fall siden de står som listet opp som en terrorgruppe? Så du som folkerettsekspert kan si noe om komplikasjonen dette har skapt, fordi det ulovlig å hjelpe Taliban. Og dette var jo også grunnen til at Taliban utnevnte akkurat de utnevnte til å sitte i disse posisjonene så tidlig. Noen av de kom først med en sånn preliminær regjering for å prøve å få noen strukturer på plass, og da hentet de som ledet finanskomiteen til Taliban, de som har jobbet med finans for Taliban lenge, som står på disse listene over mennesker som er anses for internasjonale terrorister, og som dermed ikke, du kan ikke ha noen form for økonomisk samkvem med dem. De ble satt av Taliban inn som leder for sentralbanken og finansministeriet, og der sa Taliban at dette er de samme menneskene som skal drifte dette lenge. Mm. Så resten av regjeringen er midlertidig, men de er permanente. Og det var jo et forsøk fra Taliban på å løfte det spørsmålet. Dette var før FN-møtet i september, slutten av september, hvor alle nasjoner møtes, ikke sant, i slutten av september i New York, hvor man kunne diskutere da, betyr dette at vi skal fjerne disse individene fra disse terrorlistene, slik at vi faktisk kan hjelpe Afghanistan med den bølgen av tørke og matvaremangel som kommer, som heller ikke er en overraskelse. Dette har vi jo på en måte vist en stund. Så det var jo en sånn testballong fra Taliban sin side. Er verdens stater og i FN villige til å gjøre det? Og svaret på det var jo nei. Ikke sant? Og da må du jo begynne å jobbe andre via andre, på en måte, via, sant? Og da, det som har vært løsningen på det er å prøve å opprette da et FN-organ, et slags fond. Det er det samme som du har i Jemen, der har du litt av det samme problemet, sant? Og du ser hvordan det har fungert i Jemen, sant? Hvor pengene fases inn via FN fra nasjonene, slik at nasjonene ikke kommer i direkte kontakt med disse menneskene som står på sånne terrorlister, ikke sant? Hvor du får et sånt oppsett som skal gå via. Det som er problemet er at det blir en veldig politisert prosess, og det er masse problemer med hvordan det fungerer, som jo Jemen er et eksempel på. Jeg kan bare minne om at 80% av befolkningen i Jemen er avhengig av humanitær hjelp for å klare seg. Sant? En ting er humanitær hjelp, for det er jo flere land som fortsetter å drive humanitær hjelp. En annen ting er utvikling og bistand. Ja. Og der har også mange land har fryst ut bistanden. Norge, heldigvis, ønsker å fortsette å hjelpe med Afghanistan med utviklingshjelp, men kanalisere det via andre kanaler enn Taliban. Det er noen utfordringer der, ikke sant? Og du sier at det finnes mulige løsninger også. Jeg tror den løsningen som det er grunn til å sette størst lit til, er de regionale maktene i Asia rundt Afghanistan. Shanghai Cooperation Organization. De som fyller tomrommet etter Vesten. Det er de som fyller tomrommet. Og jeg tror vi kan si at Iran ble jo tatt opp en uke etter at amerikanerne trakk seg ut av Afghanistan. Og Iran har forsøkt å komme inn her i 10 år. Og det var en av gullrøttene fra atomavtalen, som ikke gikk allikevel, mens nå trenger man på en måte Iran for å klare å stabilisere vestlige deler. Og så har man Pakistan med, og India, og Russland, og alle landene rundt Afghanistan er medlemmer av CSO, og det er kineserne og russerne som i fellesskap egentlig styrer den skuta der. Så der ligger nok den viktigste på en måte utsikten til at dette kan stabiliseres på en måte. Spørsmålet er jo på en måte hvor lenge skal Afghanistan holdes i det der strupetaket før man kommer dit? Ja. Og et spørsmål også til dere når det gjelder terrortrusselen som var utgangspunktet for intervensjonen. Kan man si at den er fjernet når IS er til stede, og nå får vi ikke så mye etterretningsinformasjon heller. Da er vi veldig avhengig av disse regionale maktene som kanskje ikke er så viktig til å dele informasjon med oss. Ja, vi kan i hvert fall si at det ikke har vært terrorangrep internasjonalt med utspring i Afghanistan så langt. Fordi dagens terrorister er ikke avhengig av Afghanistan. Men nå er det jo egentlig opp til Taliban som har makta i Afghanistan og levere på det den da har sagt. Ikke sant? Så vi har blitt veldig avhengige nå av Taliban, egentlig for både når det gjelder sikkerhet, men også når det gjelder utvikling og humanitært arbeid. Vårt problem i så måte er jo at den største terrortrusselen fra Afghanistan nå er IS i Afghanistan. De er ikke så store, men de er ganske smarte.
Og det de har gjort i de siste månedene jo å rette angrep mot shia-muslimer, ikke sant? Mot hasarene særlig, for å prøve å få opp en sånn sekterisk motsetning. Og Taliban har gjort det de har kunnet for å beskytte hasarene. De kan ikke gå ut og si liksom at hasarene er shia-muslimsk minoritet som skal bli beskyttet i konstitusjonen, men det Taliban har gjort i praksis er å beskytte hasarer. Og IS har kommet inn og vist at nei, nei, men Taliban klarer ikke å beskytte dere likevel. Og det IS har gjort, at de har jo brukt kinesiske uigurer i noen av disse angrepene her, ikke sant? For å vise at ja, kineserne vi er på, eller russere. Altså det er jo helt, det er ikke tilfeldig hverken hvem som deltar fra IS sin side, eller hvem de angriper, eller når de gjør det. Så det, og det er jo det som er den store, skal vi si, regionale utfordringen. Mens Al-Qaida fortsatt finnes i Afghanistan, og de er liksom embedded med Taliban, inngiftet, og Taliban har liksom lovet amerikanerne at vi skal ta vare på Al-Qaida, det skal ikke bli noe problem. Men det handler veldig mye om hvordan den dynamikken med IS kommer til å spille seg ut, fordi regionale omkringliggende land, kineserne og russerne, er først og fremst opptatt av å holde IS i sjakk, og Al-Qaida er ikke så viktig. De er først og fremst opptatt av å angripe vestlige land allikevel. It's not our problem. Så det er klart, det ligger noen sånne ganske hårete sikkerhetsutfordringer sånn et par år frem i tid, altså, også for vestlige land. Ja, det er interessant, i den avtalen som Samina refererte til mellom USA og Taliban, så ble ikke Al-Qaida nevnt engang, så de har ikke tatt noen forpliktelser til å bekjempe Al-Qaida i hvert fall. Så er det en sånn tankekors da. Ja, vi er veldig opptatt av å se verden der nede. Men den største terrortrusselen i her hjemme og i Vesten i dag er YouTube. Altså, vi har jo eksportert flere terrorister til Midtøsten de siste årene i form av fremmedkriger som har reist den andre veien for å slutte seg til ulike grupper i Syria, Irak og sikkert også Afghanistan, enn det har vært terrorister som har reist hit og plagd oss. Og det noen siden, kan si at Norge er fri av. Altså, det som har skjedd siden 1999 da, eller 2001, ja, er jo også internett. Og en helt annen dynamikk i måten vi snakker sammen. Måten samfunnet vårt polariserer. Se på det som skjer i USA. Det er ikke Afghanistan det. Det er Donald Trump det. Se på måten vi snakker sammen her hjemme. Så vindkraftdebatten er jo mye mer heftig enn immigrasjonsdebatten i dag. Eller elbil, eller Tesla, eller hva noe enn det er. Så vi utfordres av krefter som på mange måter har stilt konflikter som Afghanistan eller Jemen eller Libya litt i skyggen, og som også gjør at vi kanskje ikke har like stort fokus i forhold til, altså igjen, det er 40 millioner mennesker som går en ganske tøff vinter i møte, og vi bryr oss egentlig ikke så veldig mye om det. Og det er 9000 soldater som har vært der, som jeg tror ofte bryr seg mer om det enn den jevne nordmann, fordi man har lagt igjen deler av sjela si der, og har et genuint ønske om å lykkes og utgjøre en forskjell. Og så tenker jeg, jeg skulle så gjerne ønske at vi hadde sånn saving, sånn som man har i spill, da, at man hadde et sånn savingpunkt tilbake igjen i 2003. Og så skulle jeg også ønske at vi som samfunn innså at USA mistet interessen for Afghanistan allerede i 2003. Og den tesen om at vi ikke kunne, altså igjen, det høres kanskje banalt ut, og jeg tar sikkert feil, men jeg sier, hvem er det som sier at ikke, at man ikke, hvis man virkelig ville, kunne fortsatt den innsatsen i Afghanistan uten USA. Det var ikke sånn at USA hadde en million soldater i Afghanistan inntil et halvt år siden. Altså, de var en av de minste aktørene. Vi har Europa, vi har Tyskland, altså ISAF bestod av flere andre soldater enn amerikanske soldater, og innsatsen bestod. Men de fremstår som garantister. De fremstår som garantister, men det var en veldig god anledning til å si, vet du hva, da må vi også ut. Det var en veldig enkel måte å si, vet du hva, dette har vi ikke tålmodighet til. Og det er der det bunner ut at vi ikke lenger har tålmodigheten til å stå konflikten ut. Og det er jo også dilemmaet til FN. Se på, det er mange FN-operasjoner der ute som er 20, 30, 40, 50, 60 år gamle, ja, som fortsatt ruller i dag. Jeg sier ikke at de er en suksess. Men skal du gjenoppbygge et land, skal du redde noen fra borgerkrig, så tar det gjerne mer enn 20 år. Bare kort, Silje, for vi nærmer oss slutten. Ja, jeg vil bare
si en ting. Amerikanerne trekker seg ut av Afghanistan fordi krigen mot terror ikke lenger har samme prioritet som den har hatt siden 2001. Kina har prioritet nå, ikke sant? Så. Siden 2018. I 2018 kom den nye amerikanske forsvarsstrategien. Det ikke Trump sitt verk. Den hadde vært in the making lenge, og den står seg så å si urørt etterpå. Dette her store ting. Det stormaktsrivalisering som i forsetet. Det mot Kina, og det mot Russland, og det gjelder i hele området sør for Europa. Problemet for Europa at ikke vi ble stående i Afghanistan og avsluttet dette på en bedre måte, fordi det var et europeisk prosjekt å bygge en stat i Afghanistan. Det Europa trenger, det stabilisering i våre områder mot sør. Vi trenger det i Afrika, og vi trenger det i Midtøsten. Europa har vist seg i Afghanistan, og ikke gidde investere mer. Hørte dere hva amerikanerne sa den dagen de trakk seg ut og Kabul falt? Hørte dere hva det hvite hus sa og det Pentagon sa? Det var samme beskjed. Nå sender vi ut en melding til alle mulige partnere i hele verden som avhengig av amerikansk sikkerhet og økonomisk støtte. Hvis ikke dere gjør sånn som vi krever, hvis ikke dere har en innsett selv, så skjer dette. Vi mater dere til hundene, om det Taliban som til og med har med Al-Qaida, det betyr ingenting, det vi villige til å gjøre. Alle amerikanske allierte i hele Afrika og Midtøsten la merke til dette. Jeg blir matet til islamistene hvis ikke jeg gjør slik amerikanerne sier. Dette en del av stormaktsrivaliseringen. Det borger ikke mye stabilitet i våre nærområder som følger dette, det Europa sitt problem. Det et utfordring for Europa for å kunne gjennomføre sin ting selv og ikke være så avhengig av USA. I alle intervensjoner så har vi vært helt avhengig av USA selv. I Libya, der de egentlig Obama skulle egentlig ønsket ikke å være i førersetet, for Frankrike var som uppet seg til dette, men selv da, så måtte de styre alt. Men man må huske at ISAF var aldri et amerikansk prosjekt. ISAF var en torn i sida til George W. Bush. Han ville ha The Coalition of Willing. Han ville sveipe over og både hevne 11. september, men også rydde Al-Qaida-veien. Og det var derfor han gjorde det på den måten. Han ville ikke ha FN eller NATO eller et superråd som han så det som skulle ta kjeppe i hjulene i forhold til hvordan de skulle rydde altså føre krigen mot terror. Det var Europa og Kanada som ville ha ISAF inn. Altså det var Vesten som ville ha kontroll på en amerikansk ledet intervensjon. Så det var jo et amerikansk prosjekt. Det du sa om at mange soldater har et forhold, norske soldater har et forhold til Afghanistan, for det 20 000 som har 9 000. Det 20 000 afghanere som bor i Norge. Og Samina hadde ønsket å utfordre dere om hvordan bruke den kompetansen man har opparbeidet om Afghanistan til å hjelpe afghanerne videre. For det har skjedd en enorm brain drain. Altså, den kompetansen som vi har investert veldig mye i, mye av det har forsvunnet fordi folk har reist ut. Men hvordan er det mulig altså, at vi bruker det til å hjelpe Afghanistan i tiden fremover? Noen tanker rundt det? Jeg tenker at dette et veldig stort dilemma. Når jeg kaller dette for brent jordstaktikk, så er det ikke å tenke at nå bør vi på en måte begynne å samarbeide med Taliban. Fordi det ville vært en annen måte å gjøre. Ikke sant? Så er ikke det fordi at jeg ikke bryr meg om skjebnen til afghanske kvinner eller afghanske minoriteter. I det hele tatt spørsmålet er om dette er den beste måten å løse det problemet på lengre sikt på. Ikke sant? Og det er også en utfordring at det å komme til Norge eller til Europa nå som afghaner, selv om du har på en måte blitt utdannet og har jobbet i embedsverket i Kabul, så er det ikke gitt at det gir deg jobb her med en gang. Ikke sant? Og det der er jo det der som er så frustrerende for flyktningepopulasjonen, ikke sant? At man kommer fra en relativt sånn øvre middelklasse, og så kommer man et sted, og så er man et helt annet sted på den sosiale rangstigen, og det er ikke nødvendigvis noen sånne umiddelbare utsikter til at du kan klatre oppover heller, og det er veldig tungt, og det er de veldig få som klarer å lykkes med det. Dette vet du jo alt om. Og det er jo noe med
med vad man tillbyr, ikke sant? Kan man få till en måte att bruke den afghanske arbetskraften på som är konstruktiv först och främst för Afghanistan. Kan man få det till på en måte som gör att vi också på en måte ivaretar vårt moraliska ansvar om du vill då som jag menar att vi trots allt har. Jag syns det är så vanskligt. Jag vill ikke sant, ideen, men det är förfärligt att säga si det, ikke sant, for det jag vill ju inte gjort det själv. Men jag har sett detta här gång på gång. Jag såg det i kanske inte så mycket i Libanon, men jag såg det i Bosnien, jag såg det i Kosovo, ikke sant? Varje gång NATO, FN alla gick in i ett land så suger man upp de smartaste, unga talenterna, de som kan språk, de som har utbildning, gör de till tolke, gör de till resurspersoner och när de är så ut igen så tar de med sig. Ikke sant? Så kommer de til Norge, så kommer de til New York, så får de FN-jobb, og så er de ute av landet sitt, og så har de muligheter de aldri ville fått hjemme. Og så kan man jo si det at det ideelle hadde jo vært at de tok den kunnskapen tilbake. De reiste hjem og bygde landet, men herregud, jeg ville jo ikke gjort det selv. Altså, man kan jo ikke kreve det av folk å reise inn og begynne å snu Taliban fra innsida. Men så dessverre så er det sannsynligvis et permanent problem, og det ser man i konflikt etter konflikt, at det er de ressurssterke som klarer å komme seg ut og skape nye liv på nye steder og bli ressurspersoner i nye land, og så er det hjemlandet som blir sittende igjen med færre talenter da, rett og slett, og man kan ikke kreve at man skal ta det ansvaret alene da, ikke sant? Jeg tror ikke jeg ville gjort det ansvaret hvis det hadde vært min situasjon når jeg kom her og hadde de mulighetene. Men jeg vil jo bare minne om at det er jo på en måte ikke det at Afghanistan kommer til å bli driftet litt dårlig. Det er ikke det vi står overfor her nå, det er noe helt annet. Det er mye, mye mer dramatisk som så egentlig. Tenkte å åpne for spørsmål fra publikum. Er det noen som har noen spørsmål til panelet? Dere fra Afghanistan-komiteen, kanskje? Yes, der var den. Si hva du heter. Da funker det. Petter Bauk var med på dragegang Afghanistan-komiteen 1980. Så det begynner å bli noen år siden, og har fulgt Afghanistan siden. Var det første gang for 51 år siden. Det som slår meg, og jeg har vært i Meymaneh, jeg har vært i banken, og jeg har vært i den andre leiren. Sånn at det som slår meg er jo at det er en del ting som jeg opplever at vi glemmer. Noe av det som skjedde både med Karzais regime og Ashraf Ghani, de to regimene som det internasjonale samfunnet etablerte, var jo at man aldri greide å bygge et legitimt regime. De savnet legitimitet i det afghanske folket. Det var korrupsjon, først og fremst. Det var nepotisme av ulike slag. Og Ashraf Ghani var en beinhard, pashtunsk sjovinist. Det viste han... Jeg opplevde på Wilton Park i 2010, hvor han holdt tale, halvparten av tiden gikk til å snakke om at pashtunerne måtte komme tilbake til makten. Han holdt på en halvtime med det, noen av enhver holdt på dette stolen. Valget i 2014 var jo også et typisk eksempel, hvor han da tok et pashtunsk stammenavn i tillegg til Ashraf Ghani og kledde seg deretter. Og dette er jo noe av grunnen til, altså det er ikke bare det at amerikanerne mistet interessen i 2003, men det er jo også at det prosjektet som Norge var en del av, ikke bygde opp et legitimt regime som afghanerne hadde tillit til. Det som skjedde i løpet av inneværende år, var jo at veldig mange steder så overtok Taliban uten noen store sammenstøt. Høyst sannsynlig var det eldre råd rundt omkring som ga beskjed til de lokale militære eller politikommandanten om å legge ned våpnene. Det var jo grunnen, man tok jo Kabul uten at det var noe sammenstøtt i det hele tatt. For Ashraf Ghani nektet å skrive under på avtalen med Taliban som forelå. Og så stakk han av gårde i stedet. Sånn at det er noe her med den... Vi gikk inn på et statsbyggingsprosjekt uten å tenke på at Afghanistan er en nasjon som er veldig sammensatt, som flere har nevnt. Nasjonsbyggingsprosjekt har aldri blitt fullført. Det har vært et pashtunsk nasjonsbyggingsprosjekt.
fram til nå. Det inkluderende nasjonsbyggingsprosjektet, det har ikke funnet sted, og så har vi prøvd å bygge en stat på det. Det kan ikke lykkes når du da i tillegg forer korrupsjonen, blant annet med amerikanske kontraktører og den type ting. Sånn at jeg veldig enig med Cecilie. Norge og andre bør nå etablere kontakten med Taliban-regimet. En kritisk kontakt, men en diplomatisk kontakt, for det den eneste måten å komme videre. Alternativet, skal vi fjerne Taliban med våpenmakt, som vår NATO-generalsekretær har antydet noen ganger? Jeg tror ikke det bør være en farbar vei, for å si det pent. Mm. Ja, for å referere litt tilbake til de dokumentarene jeg så, dette var et veldig, veldig interessant spørsmål om legitimiteten rundt til de som styrte da, regjeringen vi støttet. Når soldatene, de afghanske soldatene som vi skulle trene og støtte, de skulle gå foran mens NATO-soldater skulle støtte dem. Jeg merket den frustrasjonen blant norske offiserer at de virket så umotiverte. Man måtte... Så det var større pågangsmot hos de soldatene som kom langt ifra enn de lokale, i forbindelse med valg for eksempel. Og, sånt. Og så tenkte jeg, men det er jo kanskje ikke uten grunn at de er så lite motiverte. For hvem skal de dø for, og hvem kjemper de for? Det virker som de visste at de var der på låntid. Det er jo ekstremt begrenset hva du som ekstern aktør kan gjøre for å gi en lokal regjering tillit i egen befolkning. Det er først og fremst den lokale regjeringen som må skape den tilliten. Ja, ikke sant? Og når Taliban klarte å overta så raskt uten motstand, så sier det noe om legitimiteten til regjeringen. Men når det er sagt, fordi mange har, tenker at de burde gitt motstand til Taliban og sånt, men er ikke det bra egentlig at det gikk så fredelig for seg? Fordi det var, Taliban skulle jo vinne uansett. Mm. De fleste afghanere som er mer enn 30 år gamle, de husker jo forrige gangen utenlandsmakt trakk seg ut av Afghanistan. Da forsvant Sovjetunionen ut, og det førte til en utrolig brutal borgerkrig i Afghanistan, som var så brutal at da at Taliban ble etablert av pakistansk etterretning i 1994, så var det fordi det var en forvoldelig situasjon. Man måtte prøve å samle ting. Ikke sant? Og det er jo det der utsiktene til at det kunne skje igjen var helt reelle. Ikke sant? Så spørsmålet her er om man må stille seg i forhold til de vi har trent som la ned våpnene. Er det egentlig en moralsk forpliktelse du har faktisk å legge ned våpnene når det ikke er noen utsikter til at du kan vinne dette? Fordi det var ingen andre som hadde fått i oppgave å plukke opp der amerikanerne slapp. Det var ingen regionale aktører som egentlig var klare til å ta den pinnen videre, av mange grunner, som ikke handler om på en måte det afghanske folkets vel og ve. La oss være helt klar på det. Men allikevel så er det det som er realiteten. Det fantes ikke utsikter til noen. Vicepresidenten under Ashraf Ghani dro jo til Panjshir for å prøve å gjenopplive liksom, motstandskampen fra 1990-tallet, sønnen til Ahmed Shah, ikke sant? Og det var ingen som utenforstående som var i nærheten av å være interessert og støtte, ikke sant? Og når det er oddsene dine, så er det klart, da ønsker du å forhandle frem en løsning med de som kommer til å bli de nye sjefene, og da ønsker du å spare så mange av dine folk som du kan, sørge for å få deg en så god posisjon som det er mulig å få, og da er det om å gjøre å være så tidlig ute som mulig, og si ja den dagen de kommer og spør, skal vi måtte bruke noen menn og våpen på dere, eller skal vi bli enige om? Dette er så rasjonelt, at har du vært i den situasjonen, så skjønner du at 9 av 10 velger det uten å tenke seg om en gang, fordi det er det eneste rasjonelle valget du har. Jeg vil bare tenke på, du spurte liksom, hvordan kunne man sette inn den regjeringen, hvordan skulle skape legitimitet? Jeg innledde jo litt med å si hvor uforberedt det norske forsvaret var når Kosovo oppstod. Men det må huske også, altså, de fleste i den salen her som er spesielt interessert i Afghanistan, spesielt Afghanistan-komiteen, hadde langt mer kompetanse på Afghanistan enn det den amerikanske, George W. Bush sitt kabinett hadde da man rykket inn i Afghanistan. Og man kan le av det, men de løp ut. Og jeg tuller ikke, det er å lese i Bob Woodwards bok, Bush at War,
hvordan de løp ut for å finne Ahmed Rashid sin bok om Taliban. Det faktisk en veldig god bok også. Det på en måte læreboka om Taliban. Og det var utgangspunktet når ikke Colin Powell og utenriksdepartementet, men når Donald Rumsfeld og forsvarsdepartementet satt seg ned for å planlegge angrep på Irak. Og da var det jo, som jeg sa, ingen plan om å være i Irak lenge. De skulle ut, de skulle utrydde Al-Qaida, de skulle ta så mange Taliban som mulig, og de skulle bare putte inn noen der som kunne styre inntil de var ferdige med Operation Enduring Freedom. Og da gikk det som det gikk, for de hadde ingen plan. De hadde ingen kunnskap eller en stor organisert for å bygge landet Afghanistan. De hadde kun en militær taktikk for hvordan de skulle rydde av veien fiende nummer en, Al-Qaida, der og da. Og det jo utgangspunktet når vi da også går inn i Libya eller går inn i andre steder, jo at det mangler jo ikke på nå på militær kompetanse. Militær kompetanse kan vi, det var ikke noe problem. Det tok 2 uker eller 3 uker å fjerne Taliban. Som brikke på spillet og skape fred. I Kabul så gikk folk, kvinner uten burka allerede i 2002 den sommeren, og det var god stemning, det var kjempegod stemning, og folk følte frihet og lykke, så militært sett var det ikke noe problem. Det var jo sivilt sett hvor vi gang på gang feiler fordi vi ikke har et apparat eller vilje til å bygge et apparat som kan etterfylle sivilt når vi går inn i konflikt. Cecilie, veldig kort, så har vi 2 spørsmål. Trygve og Silje fra Afghanistan. Veldig kort. Ja. Jeg tror nok at både beslutningen om å fjerne Taliban i Afghanistan, ikke Al-Qaida, og beslutningen om å gå inn i Irak fra enkelte hold i USA hadde mer geopolitiske dimensjoner ved seg enn det vi vanligvis tenker. Det tror jeg. Og det en av mange motivasjoner. Du får ikke den form for intervensjoner som du har hatt hverken i Afghanistan eller i Irak hvis du bare har 1 eller 2 motivasjoner. Det er vanligvis minst 5. Sant? Og det noen av de som, tror jeg, over tid har blitt mer dominerende. Og litt av grunnen til at amerikanerne trekker seg ut og trakk seg ut nå, var fordi i den da, som har blitt mer og mer og mer dominerende, som handler om å kontra Kina, så trenger de ikke å være til stede i Afghanistan lenger. For det er klart det militære nærværet i 20 år i bak, altså i det fysiske rommet mellom Kina, India, Russland og Russlands land og Iran. Der har de vært i 20 år. De trenger ikke å være der lenger, for teknologien gjør nå at du har kontroll på dette her allikevel. De trenger ikke engang å være til stede for å vite. Etterretningen kan de hente andre steder ifra. Missiler kan de bruke. Ikke sant? De trenger det ikke lenger. Og det er klart, igjen da. Men man taper litt kredibilitet, ja, og troverdighet. Ikke sant? Det handler jo også om at det har ikke blitt investert nok til syvende og sist. Det har ikke blitt stilt klare nok krav. Men jeg er helt enig med begge dere to. Det å demokratisere eller bygge en nasjon eller bygge en stat, som er 3 forskjellige ting, by the way, sant? Fra utsiden, det er veldig vanskelig. Det må komme fra innsiden på en eller annen måte. Det er hjelp til selvhjelp. Det kan ikke være utenforstående som skal gjøre den jobben, rett og slett. Trygve, spørsmål fra deg. Ja, Trygve Svensson, særlig å være daglig leder i Tankesmien Agenda. Som, og jeg må bare si tusen takk for, jeg tror det må være en av de beste Afghanistan-debatten jeg har hørt deg. Rett og slett, jeg synes det er noe forfriskende med at dere har vært så realpolitiske og nøkterne og litt sånn, jeg vil ikke si kyniske, men klare i vurderingene. For det, ja, men altså, det er jo det vi står i nå. Altså en tid for en litt sånn nykter og kjølig evaluering. Og så jeg bare lurt meg om dere kunne klart, sant, at vi kunne ha egentlig hatt et nytt møte om da. Men ok, da har vi bak oss 20 år med misslykkede forsøk på diverse typer statsbygging da, i Afghanistan og andre steder, selv om du har, sant, selv om bildet blir mer nyansert med en gang vi får høre resultatene for ekte menneskers ekte liv, så er det likevel, og det er egentlig det siste som du sa, Cecilie Hellestveit, at det å lage, altså, du kan, akkurat som at ingen kunne komme utenifra, ja, bortsett fra en dansk prins da, men altså, kan komme utenifra og lage det norske demokratiet, det har utviklet seg over 200 år, så kanskje vi gjør det rundt om i verden. Og Norge er et lite land i verden, og dette er store geopolitiske interesser, men likevel så vet vi at Norge har høye ambisjoner i utenrikspolitikken.
Så hvis dere skal se litt inn I glasskulen, de neste 10, 15, 20 årene I en geopolitisk usikker situasjon, med kanskje enda mer realpolitikk enn de foregående 20 årene, sant? Og demokrati på tilbakemarsj, hva vil liksom, hvis dere hadde hatt utenriksministeren her, forsvarsministeren, hva ville vært I de tre fremste rådene, strategiske rådene, ønskene? Jeg vil utfordre deg, for jeg har ikke lest den siste regjeringsplattformen, det har jeg faktisk ikke gjort, men jeg har lest de to foregående rødgrønne, Soria Moria 1 og Soria Moria 2. Legg merke til at Soria Moria 1 med dagens statsminister som utenriksminister gikk høyt ut på banen og snakker svulstig og varmt om hvordan Norge skal kjempe for en FN-ledet verdensorden. FN nevnt, jeg tror det 36 ganger eller noe sånt nå. Jeg husker ikke helt tallene I hodet lenger nå. Jeg skriver om det I boka mi, men gjennomgangstonen hvordan Norge skal kjempe for en FN-ledet verdensorden. Og man gikk høyt på banen. Det første, altså det siste Bondevik gjorde før han dro, var å bestille 4 F-16-fly til Enduring Freedom I Afghanistan for å bombe. Det var ikke så veldig populært hos SV og de rødgrønne når de overtok, men det gikk nå. Og så flyttet man, satset man, man la ned Enduring Freedom og satset på ISAF og satset på alle disse andre operasjonene. Og så skjer jo ting som det skjer. Livet går videre, regjeringen møter motstand og Libya kommer. Og ting blir ganske tøft I forhold mellom Norge og USA. Og vi blir frosset ut I NATO fordi Stoltenberg ikke så populær, hverken hos Bush og egentlig ikke invitert inn I varmen hos Obama heller, umiddelbart. Og man blir pragmatiske. Og når Soria Moria kommer, så alle referanser til en FN-ledet verdensorden borte. Da skal Norge kjempe for en rettferdig verdensorden. Og legg merke til det ordskiftet hvor FN tonet ned, og det ikke lenger de svulstige visjonene om Norge som fredsnasjon, men hvor det handler rett og slett bare om dag-til-dag pragmatisk utenrikspolitikk for å holde oss inn I varmen. Og jeg tror nok at vi vil gå inn I en ny på en måte regjeringsperiode nå, hvor vi vil se en langt mer nedtonet ambisjon, både I forhold til dette med å være fredsmegler overalt, og vi vil kjøre en mye mer kynisk linje I forhold til å posisjonere Norge som både en nyttig alliert, og som en god samarbeidspartner med de store øvrige landene I verden, uten egentlig å prøve å ta mer ansvar enn strengt tatt nødvendig. Enn akkurat det som må til for at ikke vi en gang til blir skjøvet ut I kulen, sånn som vi ble I perioden 2005 til, egentlig langt ut, ja, til Libya, som var en kjempesuksess militært sett, og vi bombet oss bokstavlig talt inn I varmen igjen og inn I det ovale kontor hos Obama. Det du har vært helt enig frem til nå, men nå kommer uenigheten. Ok. Jeg håper jeg tar feil, da, men jeg tror nok det. Sånn som verden nå, det utrolig ustabilt. Altså, ja, men, vi har et ja. Problem med USA, vi har et ja. Problem med Russland. Ja. Vi nødt til å være veldig forsiktige, for Norge et lite land Nei. I et urolig farvann. Men nå må du huske på en ting. Det som litt av poenget med Afghanistan, jo at amerikanerne og europeerne har hatt ulike interesser der. Mm. Det har ikke vært så kritisk for europeerne, fordi det langt unna. De som på en måte nærmest av Schengen-landene jo... Vi har blant annet bare ett land, eller litt mer da. Ikke sant? Vi har jo en stor skog her, fortsatt ytre Schengen-grense, ikke sant? Mens... Det som skjer I våre nærområder I sør, vi jo I Mali, med bittelite styrkebidrag, som veldig lett på foten, og som kan trekkes ut på, I løpet av en uke. Eller, sant? I den teigen jo ikke amerikanerne til stede I den hele tatt. Men de som I teigen, de russerne. Sant? Russerne samarbeider med den samme regjeringen som har invitert inn franskmennene og europeerne med sine spesialstyrker. Sant? Og det klart, Der ikke amerikanerne. Så det som var viktig I 2005, og hele tiden holde seg inne, ikke komme I den amerikanske fryseboksen, den situasjonen også annerledes. Sant? Fordi for det første så vil det koste mer for amerikanerne nå å kaste Norge I fryseboksen, fordi vi sitter på en ekstremt strategisk viktig periferi I vår kystlinje. Ikke sant? Husk på det, 7 ganger så mye av norsk territorium sjøterritorium som landterritorium. Dette her liksom passivt
passasjen over I hvert fall en av de viktigste passasjene. Så det det ene. Og det andre at for Norge, det å holde seg inne med Washington doesn't really solve all of our problems anymore. Ja, det jo det som det problemet. Ikke den amerikanske fyseboksen jeg redd for, det I resten av verden. Fordi vi I en situasjon hvor EU nå, EU, nettopp under en periode med Donald Trump som har vært særdeles negativ, ikke lenger stole på USA som nevnte ja, allierte. Men norsk lovgivningsmakt ligger I Brussel. Jeg beklager. Og ikke nødvendigvis stole på NATO som den fremste alliansen, og det der dilemmaet at Norge helt avhengig av NATO som den fremste alliansen. Det ikke lenger Tyskland og Frankrike og EU, nei, og England som nå har gått ut av EU etter Brexit. Har nå skilt lag med EU, og Frankrike har gjenopptatt sine ambisjoner om en vestallianse innad I EU. Men igjen, dette her jo utviklingstrekk som vi nå har snakket om. Ja. Dette har vist seg I Afghanistan I stadig større grad de siste par årene. Dette her var jo det som ble klart med den nye amerikanske forsvarsstrategien I 2018, som var grunnen til at Macron sto og sa vi trenger en egen forsvarsstyrke for Europa, fordi vi har ulike interesser med amerikanerne I områdene I sør, ikke I forhold til Russland, egentlig, men I sør. Ikke sant? Det var grunnen. Og det man jo I ferd med å få. Ikke sant? EU-kommisjonen fra 2019, My Geopolitical Commission, sier den tidligere tyske forsvarsministeren som har blitt på en måte plassert på toppen. Sant? Og det situasjonen. Vi ser ikke det I Norge, for vi mest opptatt av at hun har kjørt. Sant? Ja, ja. Så, men, sant? Det mye vi kan diskutere nei, om. Fordi, men jeg vil bare si et par ting I forhold til det som var Trygve sitt innspill. Jeg veldig opptatt av at nordmenn og europæere ikke skal tenke at det var helt forgjeves å være I Afghanistan I 20 år. Det var ikke forgjeves. Ikke sant? For det første, vi har alle snakket om at vi gjorde en veldig god innsats, og vi har fått mye igjen. Men det akkurat sånn som det ble sagt her innledningsvis. Afghanistan har forandret seg veldig de siste 20 årene. Sant? Og den nye afghanske generasjonen en annen generasjon. De har andre rammer, de har andre forventninger. Der ligger det et potensiale. Ikke sant? Så det jo et eller annet med at når du ikke holder ut I mer enn 20 år, så da får du det ikke til. Du må på en måte strekke de prosessene lenger. Og det vårt spørsmål nå, sant? Skal vi slippe dette her og bare si nei, det funket ikke så bra. Og både la afghanerne I stikken, og samtidig gå videre og si at det der med statsbygging og sånn, nei, funker ikke. Vi må bruke noen andre virkemidler I stedet for. Ja, da gleder jeg meg til noen kan komme opp med planen, sant? Og for Norge sin del, så jeg for så vidt helt enig med at vi litt sånn... Men hva det vi lever av, folkens? Hva det vi lever av? Sant? Vi har et oljefond som på 12 000 milliarder. Det dobler seg etter finanskrisen. Det kommer til å bli enda mye større etter post-covid-økonomien, for vi på toppen. 7 000 av de 12 000 milliardene kommer ikke fra oljen I det hele tatt, det kommer fra finansmarkedene. Sant? Det verden der ute vi tjener våre penger på. Ikke sant? Og det å si da, men vi skal bare sitte her og vi skal... Ikke sant? Det noe med å forstå hva slags verden vi lever I og hvordan den henger sammen. Og at det der å si at vi bare trekker oss ut og så... det var synd det at ikke dere klarte afghanere å liksom get... you're not up to the task. Ikke sant? Det lar seg ikke gjøre. Du kan ikke forholde deg til verden I dag på den måten der. I'm so sorry. It's not an option. Silje. Ja, Nei? Ja, nå vi på. Silje, jeg jobber for Afghanistan-komiteen. Jeg lurte egentlig bare på litt angående den hvilken fryseboks man skal være eller ikke, men hva slags prislapp det vi har satt på menneskerettighetene når vi nå lar disse prinsippene våre, at søkende til samhold internasjonalt, da, gå foran ivaretakelsen av menneskerettighetene de som nå igjen I Afghanistan? Og hva slags betydning har dette for fremtidige internasjonale operasjoner? Ja, hvem vil stole på oss etter dette? Sykt bra spørsmål. Jeg frykter jo, og det var det, altså Cecilie, jeg tror ikke vi uenige, men jeg tror bare, altså det jeg sa var jo, jeg frykter at det konsekvensen. At vi blir for forsiktige, og at vi ikke villige. Og når jeg sier vi, så sier jeg ikke Norge som folket eller soldatene. Jeg ganske sikker på at Brage og hele den gjengen han har på 24 timers varsel villig til å dra, enten det Mali, Kongo, et hvert sted I verden hvor han kan utgjøre en forskjell for folk. Han villig til å dra på vegne av Norge og oss til hver tid.
Spørsmålet mitt går til Stortinget og politikerne våre som sitter med helt andre avveininger. Hvor mye de mener det verdt å satse på menneskerettighetene, hvor mye de mener det verdt å offre på vegne av det norske folk, både i penger, men også i politisk kapital og i allianse og det å stå imot i forhold til dette. Og da, der jeg bekymret. Der bekymret at erfaringene og oppmerksomheten rundt, hva skal du si, feilslåtte da, i hermetegn operasjoner som Afghanistan eller Libya, eller det man ser nå mange steder, at man på en måte man har brent seg, eller at man har blitt skuddredd, da, for å bruke et uttrykk, som gjør at vi ikke tør eller ønsker å offre, det ett ord for det, eller rett og slett betale det koster, og utgjøre en forskjell i verden, og ikke være egoistisk, og bruke av de enorme ressursene vi har på å skape, ikke bare fred, men skape utvikling som til syvende og sist tror jeg vil gagne hele, ikke bare hele verden, men oss, oljefondet, som du sier. Det er klart at vi tjener på utvikling, at verden blir bedre. Norge tjener jo på at Afghanistan blir et bedre sted, men det kommer til å koste masse. Det er en investering, og den langtidsinvesteringen går ikke i 4 års valgsykluser. Det er det som er problemet. Den går i 20, 30, 40 år, og da trenger vi tøffe politikere som tør å satse for noe vi ikke ser resultatet av om 40 år. Og har vi de i dag? Jeg vet ikke. Cecilie, bare altså, før du svarer. Afghanistans bruttonasjonalprodukt var 46%, så vidt jeg husker, basert på bistand utenfra. Så Taliban er helt avhengig av bistand for at den staten skal kunne gå rundt og fungere. Kan vi utnytte det til å fremme menneskerettighetene og liksom ansvarliggjøre dem? Og få Taliban til å moderere seg enda mer? Ja, for dette er jo på en måte, det er et veldig godt spørsmål, men når man på en måte løfter seg litt, så er spørsmålet med hva betyr det? Betyr det at man skal presse Taliban frem til de vil gjøre det de vil, eller betyr det at man skal samarbeide med Taliban og prøve å hjelpe dem fra innsiden? Det er ikke gitt hvilken av de to virkemidlene man skal velge hvis man ønsker å ha det som overordnet mål. Og her er vi faktisk helt enige. For jeg mener også det. Altså for det første, for Norge så er det slik at hvis vi er litt smarte, sant, og gjør det med en liten dash kynisme noen ganger, så kan vi utnytte vårt engasjement for både menneskerettigheter og fredsprosesser og stabilisering på en ganske gunstig måte for Norge. De siste 30 år så er det som har gitt oss tilgang til Det hvite hus. Det er de prosessene der som har gjort at norske diplomater har fått komme inn og snakke veldig masse med, ikke sant? Og få gjort ting som er viktige på Norge på andre felt. Vi kommer til å ende opp, tror jeg, i en verden om en 10-15-20 år, hvor det er flere hovedsteder hvor man kan bruke det for å komme inn. Det er like verdifullt det i Beijing og Moskva og i Berlin og så videre, ikke sant? Det er også det som man må huske på at. Så det er det ene. Det trenger ikke være idealisme versus realisme her. For Norge, som er liten og lett på foten, står utenfor EU, er tung i NATO. Vi har noen ting som både eksponerer oss, men som også gjør det til en fordel. Det kan vi bruke, eller vi kan la være. Jeg er veldig bekymret for at vi lar idealene våre synke ned i det som vi synes er litt krevende. Ikke sant? Da har du ikke mer stamina enn at idealene dine bare varer til de begynner å koste litt. Da kan du få de idealene. Det er rimelig billig. Og du kan ikke plukke de opp igjen senere. Ikke sant? Altså, enten så står du i det når det begynner å blåse, eller så kan du, unnskyld meg, bare drite i det. Sant? Nei, men altså, helt ærlig. Og det er nå. Now is the test, sant? Jeg er helt enig med deg, jeg frykter akkurat det samme som deg. Jeg tror ikke vi har nødvendigvis politikere som har stamina nok til å stå i dette og si, jo folkens, sånn er vi, og sånn skal vi fortsette å være. Kanskje kommer det til å koste litt, men hva vil dere? Har dere lyst til å bli sånn, eller er det sånn vi skal være? Fordi dette handler også om identitet, altså, folkens. For til syvende og sist, hvis vi går den veien der, med å bare skal være de rikeste og ikke ta noe ansvar, hvem blir vi da? Og hvor lenge kan vi sitte og late som om vi er dette
hardtarbeidende folket som på en måte har rettferdighet og menneskelig verdighet for så mange som mulig som våre idealer. Det kommer ikke til å vare lenge, altså. Så jeg må si at amen, det gjelder å holde prinsippene høyt også når det begynner å blåse litt. Klart tale. Vi har et siste spørsmål der. Fint hvis du kan introdusere deg. Hei. Ja, Anders Vinjar her. Sitter og hører på og savner vel litt mer perspektiv på hvordan det i Afghanistan. Vi snakker mye om politikerne våre, militæret vårt, George Bush, sin naive holdning til dette, for så vidt mange andre ting som har vært ment, altså, men savner mer av dette. Hvordan ser dette ut fra den jevne afghaners side? Ikke nødvendigvis rektoren på pikeskolen, men 95% afghanere. Du var inne på det, altså legitimitet. Hvordan kan vi prøve å oppnå legitimitet på de måtene vi har gjort til nå? Antagelig ikke særlig vellykka. Vi har Afghanistan gjennom engelskmenn, gjennom marionettregjeringer, årene, Sovjetunionen, borgerkrig, nå NATO. Muligens har de nå for første gang en slags regjering eller styre som kanskje mer enn noen gang har hatt legitimitet hos befolkningen. Jeg aner ikke. Det kan man spekulere. Antagelig er jeg selv naiv også. Man kan fundere litt på det. Ikke det som mindre har de vist gjennom den måten Taliban tok over dette, at de har bred støtte fra veldig mange. Dette noe vi må prøve å utnytte, og ikke prøve å slåss mot, så vidt jeg kan forstå. I så fall går vi i samme fella som vi gjorde for 21 år siden, at vi tenker ut fra vårt eget perspektiv. Det jeg egentlig lurer på ok, vi kan sitte her og snakke, men hvor politikerne våre? Det har vært nevnt flere ganger. Altså, vi var ekstremt naive som samfunn i 2001, opplagt. George Bush hadde lest den boka, og en del andre hadde lest Drageløperen, antagelig, og så drar vi inn i Afghanistan og tror vi skal forstå noe som helst av et sånt samfunn, sender soldater inn. Politikere var helt fraværende den gangen i Norge, antagelig internasjonalt da. Hvor det nå? Vi trenger ryggrad, vi trenger folk med, som kan stå opp. De siste ukene så har Afghanistan blitt mer eller mindre borte igjen fra de daglige nyhetene. Selv i klassekampen så er det lite. Hvordan kan vi få noen til å stå opp og holde dette varmt, prøve å finne andre perspektiver på ting i retning av det du sier, altså få fram de synspunktene som litt radikale, som tenker på en annen måte, som ikke bare unnskylder det vi har gjort. Det er nettopp det vi prøver å gjøre gjennom dette arrangementet, ikke minst. Og ser at Afghanistan-komiteen har også en kronikk i Klassekampen i dag, som også interessant. Ja, takk for et godt spørsmål. Vi kan kanskje avslutte med det. Også hvordan ser verden ut fra afghanerne, og hva vi kan gjøre fremover for å stabilisere Afghanistan? Nei. Eller for å hjelpe til at stabiliteten holdes? Da. Nei, hvis du ser sånn isolert sett på det Taliban har gjort, da, så er det klart at de har ikke kommet inn og sagt at nå kan hazarene på en måte bli akseptert som en egen shia-muslimsk minoritetsgruppe på lik linje med andre. Det har de ikke gjort. Det har ikke Taliban anledning til å gjøre. I det øyeblikket de gjør det, så skjer dette med en del av basen til Taliban. Ikke sant? De har ikke det handlingsrommet. Og det må man også akseptere. Men det de gjør, det de har gjort, det er at det Taliban-ledere har stilt opp for å feire shia-muslimske helligdager. De har dukket opp i begravelser. De har integrert hazara-kommandanter i den nye afghanske sikkerhetsstyrken. Ikke sant? Men ikke som gjør regjering. Ikke sant? I regjeringen så har de posisjoner til sine egne. Ja, og det er det som er problemet da. Fordi det er, Taliban har jo blitt en helt annen bevegelse de siste årene, mye mer profesjonell, men det som har skjedd de siste årene er at de har bare ekspandert noe voldsomt, sant? Og det gjør at det å plutselig skulle bli veldig lik på en måte den regjeringen som de vestlige ønsket å støtte, er også et problem. Dette var jo grunnen til at angrepet til IS mot flyplassen var genialt. Det var en mann, en selvmordsbomber, og hvem drepte han? Taliban-soldater og amerikanere. I ett og samme angrep. Alle skjønte Taliban samarbeider med amerikanerne om uttrekket. Det angrepet der i seg selv gjør at Taliban har mye mindre handlingskraft, fordi hvis de begynner å ligne for mye på det amerikanerne har bedt om, så kommer IS til å si det er amerikanerne sine nye lakaier. Make no mistake.
ikke sant? Og da begynner du på en måte å grave inn I Taliban sin støtte. Så dette er jo politikk, folkens, sant? Og Taliban I en vanskelig posisjon hjemme, men det, mye av det de har gjort for så vidt helt logisk gitt den situasjonen de og så vidt jeg kan bedømme, så har de tatt en masse initiativ som for så vidt koster litt, men som handler om at de ønsker å signalisere at de skal være en regjering for veldig mange flere. Situasjonen med kvinnene litt lik. Der det veldig ulike synspunkter. Ikke sant? Så det å velge kommer til å koste, sant? Enten den ene eller den andre veien. Så når skal Taliban treffe den endelige beslutningen om hva som skal være rammene for kvinner? Litt vanskelig. Men igjen da, sant? Hva skal man gjøre som man sitter på utsiden? Skal vi være liksom tungen på vektskålen som skal på en måte bestemme Taliban sitt handlingsrom? Fordi det det vi prøver å gjøre nå, sant? Jeg tenker at det kan vi holde på med bare et visst tidsrom. Og så må man gå inn og si, ok, vi får samarbeid, og så får vi på en måte prøve å se om man kan hjelpe til fra innsiden. Fordi det som skjer nå at det blir dårligere og dårligere utsikter til at dette skal gå bra. Ikke sant? Når du presser Taliban på den måten som du gjør. Birgit, du har jobbet med afghanske styrker der, og det jo mange som vi har trent gjennom flere år. Og det Taliban gjør, som kanskje kan høres logisk ut, at når disse styrkene blitt oppløst, og politi og sånn, de bruker ikke dem, fordi de har jobbet med fienden. Men det kanskje ikke så logisk i long term, fordi de kan være en potensielle opprørere, hvis man ikke integrerer dem etter hvert, ikke sant? Ja. For klarer ikke Taliban å holde orden, så vil det oppstå opprør. Og da det de som har vært I regjeringshæren som kan være en fare for dem. Kanskje. Nettopp. Ja. Så kan vi kanskje avslutte med det. Ja. Jeg bare tenker på spørsmålet ditt I forhold til hva det afghanerne tenker akkurat nå, og det kjempeviktig å få frem, og jeg elsker å høre på deg, Cecilia, du veldig dyktig. Men det folk jeg prater med forteller meg at de sulter. Det veldig, veldig kaldt. Og de veldig, veldig lei at disse diplomatene og politikerne først nå skal sitte og tenke på hva de skal si til Taliban nå. Fordi den avtalen mellom USA og Taliban, den satte jo allerede standarden. Det var ikke noen kondisjoner der Taliban fikk lov til å holde på som de gjør I dag. Så de ønsker bistand, humanitær hjelp. Men på lang sikt, og så innledningsvis, var poenget også å snakke om at dette har vi gjort I 20 år, og hvorvidt Norge har sviktet Afghanistan eller ikke, det noe vi kan avgjøre om 10 år frem I tid. Fordi at det å bygge en rasjon, det har vi prøvd før I Afghanistan. Altså min mor fikk lov til å studere under Sovjetunionen, men samtidig så opplevde hun også Taliban-regimet. Ikke sant? Så da var plutselig det tapt. Det samme vil skje om vi ikke gjør noe I dag, og det vil ikke koste Norge veldig mye å sette opp en mekanisme, inkludere afghanere I diasporan. Afghanere trenger ikke å dra tilbake til Afghanistan for å faktisk sitte og tenke sammen på hvordan de får til inkludering I samfunnet. Og da snakker jeg ikke om inkludering bare I regjeringen med å få inn en Tajik og en Hazara. Vi snakker om inkludering gjennom det hele afghanske samfunnet. Taliban kan ikke regjere dette landet, de kan kun krige. Vi må få I gang næringslivet. Vi må skape plass til kvinner I det offentlige rom. Og den samtalen må begynne nå. Det kjempespennende å snakke om geopolitikk. Det veldig spennende å snakke om hva vi kunne gjort bedre og så videre. Men nå må vi handle. Og det handlingsrommet kommer ikke til å vare veldig, veldig lenge. Tusen takk til deg, Samina, for både en bra innledning og avslutningsinnlegg. Takk til dere I panelet for interessant og innsiktsfull diskusjon. Takk til alle dere som har fulgt med. Denne debatten om Afghanistan kommer til å fortsette. Så takk for nå. Dere får en gave fra meg. Gi dem en skikkelig applaus, folkens. Yes.